Smigjernes portal. 4 bokstaver. Velkommen til nok en episode av Påskenøttene. I dag befinner Olav Streitingen seg en av Oslos store turistmagneter, Vigelandsparken. Vi skal fram til et ord helt i starten her. Smijernsretning, stor portal, enkelt navn, 4 bokstaver. Ja, da har vi kommet oss inn i denne turistmaskinen her i Oslo. Og da har vi jo kommet inn i denne parken som har et eget navn, men den ble jo da åpnet i forbindelse med verdensutstillingen her i Oslo tidlig på 1900-tallet. Vi lurer på hva vi kaller denne parken hvor vi finner blant annet nakne statuer av sten. Ja, her skal vi fram til navnet på en kjent park i Oslo. Full med nakne statuer, 15 bokstaver. Da har vi kommet oss inn i denne fantastiske turistmaskinen her i Oslo. Og da lurer vi på hva vi kaller denne lille krabaten som vi har i bakgrunnen her. En sint liten hissig krabat. Altså en hissig krabat. Her skal vi frem til navnet på en hissig krabat som Olav Streitingen står og prater om. 11 bokstaver. Ja, mens Olav Streitingen sitter her og nyter den deilige vårsola, så har dere fått 3 oppgaver. Dere har funnet 3 løsningsord, og dere tar som vanlig den første bokstaven i hvert ord. Ta vare på dette, og bruk det senere. Ha fortsatt en god påske og en trivelig aften.